Velkommen til Dagligvarehandelen, utgave nummer 2, 2014. Mm. Velkommen tilbake. Tusen takk. Mm. Og du, jeg har lagt merke til noe nytt her oppe i toppen siden sist. Ja, der står det bransjens eneste ukeavis. Hei! Yes, og det har vi vært fra i sommer. Ja. Og det har jo vært veldig spennende, og vi har lurt på hvilken effekt vil det få. Og det later at det får samme effekten for alle blader som kommer mer eller mindre ofte. Går frekvensen ned, så tapper man posisjon. Og vi har nettopp fått tall fra MMI Ipsos som viser at dette markedet er registrert på en positiv måte for oss. Har du noe snakkes til meg i dag? Ja, da må det bli arvtageren til slagsmål Vedum, som var blant annet som forleden dag, nemlig Sylvi Listhaug, ja. Mat- og landbruksministeren. Mm-hmm. Hun hadde et stort innlegg i forgårs på onsdag på et møte, hvor hun lanserte at hun vil nedsette et utvalg som skal se på samvirkebedriftenes, altså Nortura og Tines, mm-hmm. rolle som markedsregulator. Hvordan skal dette gjøres i praksis da? Ja, det får jo utvalget finne ut av, men vitsen jo å få en optimal konkurransesituasjon. Ja. Og det jo noe som ikke bare Sverre Leirå, som jeg trofast ser, men de private aktørene, sånn som Kumeriene, Sunnøfinden, Eggpakkeriene, har etterlyst. Så da får vi i hvert fall en gjennomgang av det. Ja. Hva det munner ut i, det ikke godt å si, men altså, Tine og Nortura jo pålagt å hente produkter fra de private produsentene, ta dem inn og få dem ut, han har sagt, så skal det da etablere et nytt firma, så skal ivareta dette, eller er det en rent prisspørsmål for tjenestene, dette aner vi ikke, men at det blir spennende med en gjennomgang av hele landbrukssektoren, det helt klart, og Sylvi Listhaug mener alvor med dette her, det vi overbevist om. Så det sannsynligvis blir positivt for konkurrenten, men hvordan det for dagligvarehandelen da? Handel jo interessert i mest mulig konkurranse, og selvfølgelig lavest mulige priser, så ingen i handelen spesielt skeptisk til dette, og selv de store landbrukshøvdingene har jo sagt at de imøteser denne diskusjonen og dette utvalget. Så alle gleder seg til dette. Meny som har kapret forsiden deres denne uka. Det har gjort noen ganger, og denne gangen så er det fordi at i 2013 så nådde de det målet de hadde satt seg på 2014 hva gjelder omsetning. Og det er ganske rått og godt gjort, for de hadde kjempevekst i året som gikk. Gratulerer til de. Ja. Og noen andre som dere skrev om i aviser her, det jo da Rema, hva skal vi si, Rema-rikingene. Dere har testet litt, sjekket litt ut her. Det har vært masse skriving om Rema-millionærene, og vi har sett på, dels på regnskapene deres, som ikke gir noe, altså offisielle regnskapet sier jo bare hva som skattbart for den bedriften, men når vi har sett på resultatet før lederlønninger, så har vi fått et inntrykk av det, og vi har blitt fortalt at de har et gjennomsnittlig utkomme på 1,8 millioner, og det jo ganske frisk, skal vi si. Hvis det stemmer. Du kan jo teste en bensinstasjon ja, i den avisen denne gangen. Vi gjør det fra tid til annen, at vi drar på hemmelig besøk og tester ut en bensinstasjon. Og denne gangen har vi vært på en Esso-stasjon, ikke så veldig langt fra Oslo, og ikke er den stor, men den var helt strøken. Ja. Så den som leser her kan se hvilken stasjon var, og hva vi opplevde på den turen. Så det var god service der også. Ja, fantastisk. Og når vi snakker om Statoil, så må vi jo si en snakk i stedet ikke noe har vært en kopp, og du har snakket ikke om denne koppen, selv om den fin. Nei, den hel og fin. Ja, det ikke noe plastkopp dette. Nei. Men Statoil, nei, ja, det var mange som oppdaget at den nye Statoil-koppen, som jo er en kjempesuksess for Statoil, den hanken datta, og den slå sprekker, og den var laget av plast og masse ufyse, og det ble øyeblikkelig, som vanlig, jeg dannet en Facebook-gruppe, yes. Som nå, jeg tror, har passert 10 000 medlemmer. Så det dette har opprørt folk, altså. Jeg tipper det kommer nye. Det er viktig, det er engasjementet i dagligvarehandelen, det er ingen tvil om. Og er du engasjert i dagligvarehandelen, så bør du i hvert fall lese denne avisen, og har du ikke abonnement, så vet du hvem du skal ringe. God lesing. God lesing.